αμερικάνικες τρούπες πανικάγερ. Φίγλες κρέμσε. Ανεβάκτια μόνοιρα. De dag is kroepest. Omelet. En del av dagens dessert. Den inneholder fersken, banan og noen gode bær. Alternativt et tørt steik. Kjøttboller en frokost i uke. Trenger vi kasteline eller noe utstyr eller noe? Ja. Trenger vi kasteline for å få opp noe utstyr eller noe? Skulle du ha en koffert opp eller noe? Nei, bare ryggsekk. Bare ryggsekk. Ja. Jeg går bare... Ja. Vederland.
skuddlinja. Ja, hun kommer midt i skuddlinja. Med det var snog. Det er bare å finne seg handsker. Slapp av der, Erik. Det er jo bra det er ikke orkan vi ligger driv i og røkta linje nå da. Godt er god vær. Ja. Thank you.
bøyer fordi at det også tok ild. Vi har bøyer rett til siden av oss.
overveis der. Legger litt lenger inn til meg da. Og nytt av, det er heller ikke. Kom igjen. Så bare åpne luka der bak og kjøre det på direkten over grei der. Du får ikke ha fangir og kvenner en gang. Det små roggen også. 23 kilo den største. Ferdig hovedkapasløy.
ikke hundretusener, men millioner, mener vi da. Til kukmanøvrering så blir det altså. Flyter vekk for oss. Stavking og jævelskap. Jo, jo. God morgen. Gi det som skal ut. Skrever på øyet.
hva faen er det vi får han igjen? Det møkker der i dag. Det litt berg- og dalbane. Thank you.
Check the one dispenser.